Veldig først noen få ord om Statsbygg. Jeg jobber som direktør for en avdeling som heter Strategi og utvikling I Statsbygg. Og Statsbygg, det en statlig bedrift som har som mandat og rolle å skaffe gode lokaler for statlig virksomhet. Så vi på en måte en bedrift, og det vårt utgangspunkt, og det viktig for meg å si det nå, fordi vi jobber jo I forhold til vår rolle. Og derfor det viktig for meg å formidle det innledningsvis. Vi forvalter cirka 2,7 millioner kvadratmeter, sånn at vi har en ganske stor bedrift. Vi har cirka 200 prosjekter I gang hele tiden. 10-20 avsluttes hvert år. Vi til stede I 57 land, altså det en ganske stor bedrift da. Og det vel det utgangspunktet som gjør at vi har begynt å se nærmere på kulturplanlegging. Jeg kan si at I år så det 10 år siden vi startet, og det synes jeg litt morsomt. Årsaken nemlig at Statsbygg har ganske mange kulturhistoriske eiendommer. Cirka 470 bygninger av 2600. Og det utgangspunktet vårt. For gjennom å ha kulturhistoriske eiendommer så vi en del av kulturen I Norge. Gjennom lokalene og gjennom den virksomheten som vært I disse lokalene og som hatt betydning for utvikling av teststedene. Så det på en måte vært et ansvar for oss. Jeg skal snakke litt om hvorfor Statsbygg gjør dette, hva vi har gjort og hva vi har tenkt å gjøre videre. Jeg må snakke like fort som foregående, for vi har dårlig tid. Men jeg har lyst til å vektlegge litt, fordi kulturplanlegging jo et sammensatt virksomhetsfelt, og det skiller seg på mange måter fra tradisjonelle planleggingsformer ved at det har et spesielt fokus på det med sosial og kulturelle sider. Og vi I Statsbygg, vi ønsker å bruke kulturplanlegging som et strategisk virkemiddel I forhold til å utvikle våre eiendommer. Og nettopp fordi vi en del av samfunnet gjennom de eiendommene vi har rundt omkring I hele Norge. Vi ser også at dette begynner å spre seg, og vi ser det kommer fram de samme ordene som ligger I kulturplanlegging. De kommer nå fram I stortingsmeldinger, I programmer, og selv om man ikke kaller det for kulturplanlegging, så det kulturplanlegging man mener. Man legger vekt på de samme tingene. Sånn at det er mange som jobber med det, men det på en måte ikke alltid uttalt som det samme, og sånn det vel bare. Vi ser også det at Norge et langstrakt land. Hvis du setter en passerspiss I Oslo og dreier det rundt, så kommer vi ned til Roma, ikke sant? Det et langt land, og det veldig smalt, og det veldig spredt med befolkning. Og det innebærer også at det veldig mange forskjellige kulturer I Norge. Og det veldig forskjellige behov fra å drive en virksomhet på Finnmarksvidda, som dere ser her, og til å være I en by. Og det klart at gjennom det at det forskjellige behov, så det også behov for ulik type planlegging. Og det også viktig for oss da, I og med at vi har bygninger og eiendommer over hele. Jeg synes også det viktig å vite at det finnes jo både myk og hard infrastruktur. Og vi må på en måte forstå, vi må integrere og vi må organisere ulike former for kapital gjennom det arbeidet vi gjør for at vi skal få et sted å leve. Det nytter ikke bare å ha den harde infrastrukturen eller den myke, du må kunne blande dem på en god måte. En annen ting som vi vært opptatt av jo å se på hvilke verdier det vi skal legge til grunn for en sånn type kulturplanlegging. En måte på en måte å kartlegge hva vi har, men vi må også være veldig bevisst på hvor vi vil hen. Er det på en måte den bedriftsøkonomiske verdien vi tenker på? Det de kommunale og de regionale verdiene vi tenker på? Eller det rett og slett nytte- og velferdsverdiene vi tenker på? Dette ting vi må ta stilling til før vi går inn I en bevisst planleggingsprosess, sånn som jeg ser det. I Statsbygg så det I hvert fall viktig at vi, og vi veldig opptatt av å mobilisere kulturelle ressurser I forhold til utvikling av egne eiendommer. Det jobber mange ingeniører I Statsbygg, og den bevisstheten rundt at kultur viktig, det har på en måte vært en sånn gryende, skjønner dere hva jeg mener når jeg sier gryende bevissthet, som har kommet de siste årene, og det en tung prosess å gå I. Vi har noen gode eksempler på hvordan vi har kommet inn I dette arbeidet.
Og det startet allerede i 2002, og det startet med at de skulle bygge en ny opera i Oslo. Og det var masse prat frem og tilbake, hvor skal denne operan være? Og den falt da ned på en helt ny bydel som het Bjørvika, som den gangen var ingen kjente Bjørvika, for det var stengt av gjerder. Det var bare lagerplass, skipsvirksomhet. Det var ingen som beveget seg i Bjørvika. Operan skulle ligge der. Statsbygg skulle bygge denne operan, og vi var livredde for at hvordan skal denne operan bli liggende i et område som ikke er tilgjengelig, som ikke er tilrettelagt, hvor det ikke er noen fine bygninger og fin infrastruktur, hvor det ikke er noen kultur. Det var bakgrunnen for at vi engasjerte oss i dette. Og vi så da at ved å engasjere seg i Bjørvika og kulturplanleggingen der, så kunne vi være med på å legge noen føringer i forhold til hvordan denne bydelen skulle utvikle seg. Og det er klart at våre virkemidler lå gjennom planlegging, så vi gikk i samarbeid med kommunen og utarbeidet en rekke retningslinjer som skulle legges til grunn for planlegging i hele området, ikke bare for operan. Og det vil si at det ble stilt krav til oppfølging av intensjonene når det gjelder kulturoppfølging gjennom planleggingen, gjennom den fysiske planleggingen. Så det ble stilt krav til at det skulle redegjøres for hvordan kultur ble ivaretatt i reguleringsplaner, i planprosesser ellers. Så det var da noe utbyggerne var nødt til å forholde seg til. Og det var en god hjelp. Og dere skjønner hvorfor vi gjorde det. Dette var et bygg som skulle bygges der nede, og naboeiendommene var ikke akkurat så veldig mye å skryte av, det er helt sikkert. Og da var det viktig for oss å tenke hvilke verdier skal vi bygge på. Her er det ikke bare bedriftsøkonomiske verdier som må ligge til grunn for en utvikling i dette området. Det må være noe mer, ellers så kommer ikke denne bydelen til å leve. Så det vi da gjorde, etter at vi utviklet det vi kalte som et kulturoppfølgingsprogram, som skulle da følge planprosessene, var at vi lærte såpass mye om kulturplanlegging at vi fant ut at nei, dette måtte vi gjøre noe mer med. Så vi startet da noe som vi kalte for et kryss.no, som er et nettsted. Jeg håper mange har vært innom der. Her ligger det mye kunnskap, og det var det som var utgangspunktet vårt. Det lå masse kunnskap etter den jobben vi hadde hatt, og den hadde vi lyst til å formidle videre. Så gå gjerne inn og se på dette området. Her ligger det mye om kunnskap, verdier og samarbeid som har vært hovedfokus i disse prosessene. Og vi beveger oss på en måte nå midt i et kryss mellom det der med samfunnsdebatten, gjennom nettstedet, konferanser som er en møteplass, gjennom veilederen som har en kunnskapsbase og så videre. Vi nedsatte også et redaksjonsråd. Jeg må jo si med en gang at vi er i ferd med å bytte ut noen som nå slutter, og vi vil gjerne ha nye. Og vi kunne godt tenke oss å få et medlem fra et annet land, gjerne fra et nordisk land, med dette redaksjonsrådet. Det hadde vært veldig spennende om vi hadde fått til. Redaksjonsrådet har jobbet lenge sammen, som dere skjønner, og vi har reist på en god del studieturer og har tatt med oss veldig mye kunnskap hjem. Og jeg tenkte nå at jeg skulle vise litt sånn kronologisk hva vi har gjort i det videre. Jeg skal hoppe over den. Dette er på en måte oversikten over hva Statsbygg har holdt på med i den perioden fra 2002 og frem til i dag. Og som dere ser så er det denne kulturoppfølgeren, oppfølgingsprogrammet. Det er alle konferansene vi har hatt, det er kryss.no, og vi har utarbeidet noen veiledere. Jeg vet ikke om noen av dere har sett noen av dem, har dere det? Kryss, veileder. Dette er den siste kom i år. Vi har tatt med oss noen som dere kan få hvis dere har lyst på. Men dette er arrangementer som går hvert annet år, disse konferansene, og dere er veldig velkomne alle sammen. Det er spennende konferanser, vi har kjempegode foredragsholdere, har fått masse skryt både for stedet vi er og for innholdet på stedene. Vi har også innført en liten prosedyre på at vi utnevner noen til å få et hederstegn på denne konferansen for å være med å stimulere til den type arbeid som vi snakker om her i dag. Og det er da ulike kommuner som får et hederstegn fordi de har utmerket seg ved å jobbe med den tematikken som vi har oppe på denne konferansen. Her ser dere litt av, jeg skal ikke bruke mye på dette, men dette er litt av rammen rundt konferansen. Vi har brukt ganske mye tid og krefter på å gjøre det så godt som mulig, sånn at vi skal føle at det er også et sosialt samvær som er viktig å ta med seg da.
Dette midt I Oslo, det ganske spennende. Litt tilbake igjen til de kulturhistoriske eiendommene, som jo var utgangspunktet på mange måter for den jobben vi har gjort. Og vi ser jo det at gjennom den kulturplanleggingen vi holder på med, så klarer vi å jobbe systematisk med utvikling. Vi jobber med utvikling av virkemidler, av metoder og av verktøy. Og det har vi behov for når vi ser hvor mange, mange kulturhistoriske eiendommer vi har. Og det jo ikke sånn at folk alltid begeistret for å ha arbeidslokaler I kulturhistoriske eiendommer. Det mange som ønsker seg bedre lokaler, bedre klima, mer lys og så videre. Og for at vi skal klare å få folk til å se verdien av å være I denne type eiendommer, så jobber vi da aktivt med det. Dette noen av eiendommene som jeg snakker om, og dere ser det veldig stor variasjon. Store og små. Det fra slott og ned til hytter. Og dere har sikkert fulgt med på hva som skjedde den 22. I 7. I fjor. Det var også Statsbyggs eiendommer som ble berørt. Vi jobber også mye med campusutvikling fordi at over 30% av vår portefølje ligger på innenfor undervisningssektoren. Og det klart at det med kulturplanlegging, det også en viktig del av utvikling av campus. Ungdommen I dag opptatt av de samme tingene vi snakker om her. De opptatt av den sosiale sammenhengene, kulturhistorie, de opptatt av miljø og så videre. Så vi ønsker da å bruke det også for å utvikle dette området. Jeg skal ikke snakke mye om dette, men dette da kulturhistoriske eiendommen som jeg har sagt litt om, og vi jobber da systematisk for å få folk, og ikke minst kommunens egne, til å se verdien av å opprettholde aktiviteten på disse type eiendommer. Og det litt av hemmeligheten med denne planleggingen, sånn som jeg ser det, det at når vi fortsatt har et ansvar for å eie disse eiendommene, selv om folk forlater de, for de vil ikke jobbe der, så må de kunne brukes til noe annet, for vi kan ikke selge dem, vi skal eie dem uansett. Vi nødt til å finne en aktivitet som kanskje kommunen, eller befolkningen, eller andre synes bra, og da det viktig med den kartleggingen av hva det, hvilke typer kultur viktig I denne kommunen. Og så se om det kan passe sammen med en del av de regionale myndigheters planer, sånn at vi kan få litt drahjelp til å utvikle eiendommen. Så dette jo våre mål. Det sikkert de flestes mål som har eiendommer, det å ha stabile, langsiktige leietakere, at vi utvikler stedene vi eier, og at vi legger til rette for en produksjon eller en aktivitet som har en større verdi enn bare som en vanlig leietaker. Jeg hopper litt raskt gjennom dette. Bare si litt kort at vi har jobbet med kulturplanlegging såpass lenge at vi har hatt en del pilotprosjekter hvor vi har prøvd ut forskjellige metodikk og virkemidler. Etter det så vi nå I gang med å evaluere hva vi har fått ut av den type pilotprosjekter. Og det jo noe vi trenger nå for å kunne gå videre og være målrettet I forhold til hva vi skal jobbe med I tida som kommer. Så I fjor så jobbet vi da med utvikling av denne veilederen. Og den snakker da om midlertidige aktiviteter. Om hvordan midlertidige aktiviteter kan være et verktøy for utvikling av prosjekter som på en måte som en start på en mer permanent utvikling. Vi ser jo, og jeg skal vise eksempler på at dere har gjort en del av det I Sverige, og det har gjort mye av det I Danmark, og vi også vil gjerne utnytte den muligheten og se på hvordan kan midlertidige aktiviteter brukes som et startpunkt for det. Dette som dere ser her I utgangspunktet den nye tomta til det nye Nasjonalmuseet I Oslo. Det et museum på 54 000 kvadratmeter, enormt. Tomta står tom fordi den skal ikke begynne å bebygges før I 2013. I mellomtiden så den leid ut, eller lånt ut. Og her har du skaterne som selv har på en måte på dugnad gått inn og bygget seg noen skaterbaner. De så fornøyd med disse lokalitetene, og det har skapt en positiv virkning for befolkningen, for nå det en hyggelig virksomhet der nede. Som dere ser dette ganske mørke arealer under noen ramper. Der har det vært en del utliggere, der har det vært mye å rydde opp for vi som eier eiendommen. Det ikke sånn lenger nå. Så den midlertidige aktiviteten har vært utrolig bra, og ungdommene som dere ser kjempefornøyd.
et annet område som som dere ser her i ferd med å skifte ham. Det et område som kalles for Tullinløkka i midt i Oslo. Her har det vært, det har stått som parkeringsplass i mange tiår. Det har vært masse konkurranse på hva dette området skal brukes til. Universitetet i Oslo ligger på ene siden. Det gamle Nasjonalgalleriet ser dere rett imot. Historisk museum på denne siden. Så bestemte Statsbygg seg for halvannet år siden og sier at nei, nå vil vi ikke ha dette området sånn lenger. Vi har lyst til at det skal være et levende område. Det skal ha en verdi, for her skal det utvikles nye ting. Når vi får et nytt nasjonalmuseum, så må vi ha en virksomhet her som folk synes hyggelig, for da skal det komme nye ting inn. Så vi la da til rette for å oppgradere denne løkka, eller dette stedet, og brukte da bevisst materialer som kan gjenbrukes andre steder, sånn at det i realiteten en midlertidig plass, som vil bli endret. Og vi gikk da i kompaniskap med en institusjon på siden her, som jobber med dans, som har masse ungdommer som lærer å danse, som da kan bruke denne løkka som en scene. Fungerer veldig bra. Vi bruker kulturplanlegging i markedsføring. Vi bruker det når vi har åpne dag på eiendommene våre. Vi bruker det i forhold til å markedsføre med lysdesign. Vi prøver oss på forskjellige midlertidige aktiviteter, som på en eller annen måte kan gi oss et grunnlag for å se hva vi skal satse på videre. Vi prøver det ut på en måte nå, da. Det gjør vi også på eksisterende eiendommer, og vi gjør det på nye prosjekter. Dette bildet ble vist før i dag. Vi har også vært i Duisburg og Emscher Park. Vi har vært i Danmark, vi har vært i Sverige, vi har vært i Østerrike og Tyskland. Vi drar på en måte med oss det vi kan, og ikke minst har vi vært i Alingsås. Og det jo bare så vakkert, og det så lærerikt å komme og høre på hva han har fått til der oppe. Dette må vi bare skryte av, og i forhold til svenskene også. Jeg synes at dette også et veldig godt eksempel på en midlertidig aktivitet i Danmark, hvor man har et kjempestort byggeprosjekt på baksiden, og alle kjenner til bygningsområder. De ikke alltid like hyggelige. Det bråker, det masse sand, det støv. Det ikke noe som innbyr til aktivitet. Her har de løst det på en fin måte. De har satt oss små butikker bortover, som skjermer da dette byggeprosjektet. Vi har prøvd det samme på et campusområde ved å planlegge det samme på en parkeringsplass. Her et annet eksempel, som også vanvittig fint. Dette jo da midlertidig bruk av uterom, ikke sant? Her det brukt som en utendørskino i Wien. Og så til slutt skal jeg også avslutte. Jeg håper ikke jeg har gått for mye over tiden. Veien videre for Statsbygg. I første rekke så planlegger jo vi jevnlig krysskonferanser, og vi skal ha en ny en i 2013. Så det noe som går hele tiden, og vi har jo nye temaer for hver gang. Så det det første vi jobber med. Så vil vi jo gjennom våre prosjekter, og der har vi en fordel. For vi kan rett og slett bestemme oss for hvilke prosjekter vi vil kjøre, knyttet til våre eiendommer. Og vi kan da få med oss kommuner på veien, forhåpentligvis, til å være med på det. Så vi vil prøve ut en del metoder og en del verktøy og virkemidler i årene som kommer. Så vil vi prøve å øke bevisstheten internt i Statsbygg og blant oppdragsgiverne våre i forhold til hva kulturplanlegging og hva det kan gi. Det et viktig ting for oss. Så ønsker vi å følge med på utviklingen rundt omkring i verden og lære mer, få inn mer i forhold til den kunnskapsbasen vi allerede sitter med. Og så ønsker vi å utvikle og fornye kryss.no. Det jo noe som utvikles og fornyes hele tiden, men det viktig for oss, fordi at det et viktig område innen det vi jobber med. Så det det. Og da har jeg lyst til å avslutte bare med dette som aller høyeste grad en midlertidig aktivitet, for det da to snøhoder som i hvert fall blir borte etter hvert. Så takk for meg.